folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Jeg har med meg Sam. Jeg rotet altså rundt på Coolstuff for å se om jeg ikke kunne finne gjenstander jeg kunne unboxe eller smaksteste eller ha med i videoer eller i det hele tatt teste. Og da fant jeg denne sukkerspinnmaskinen. Det som er at jeg allerede har unboxet den, men jeg fikk ikke filmet det. Jeg glemte rett og slett å slå på kamera, så det suger jo litt. Men uansett, her er gjenstanden, altså sukkerspinnmaskinen. Jeg og Sam skal teste den i dag, og det blir veldig spennende å se. By the way, før videoen settes i gang, hvis jeg får 1000 like på denne videoen, så skal jeg komme til å bestille en ny sånn liten gadget, eller en ny sånn gjenstand. Neste jeg vurderer å bestille nå er softismaskin, for å sjekke om det funker veldig bra, eller ikke. Så smell gjerne en like hvis du har lyst til å se en ny gjenstand, og er det ny, så gjerne abonner. Nå tenkte jeg at vi skulle bare dra den ut av plasten og sette den sammen. Det første jeg ser er en sånn svart dings, har ikke peiling på hva det er til. Men det står Danger Hot, det vil si at denne gjenstanden her mest sannsynlig er noe som har med sukkerspinn å gjøre, tippet. Og en annen ting jeg finner er en sånn skje. Det er nok det til det du skal bruke når du skal ta sukker opp i maskina. By the way, du får jo kjøpt sånne der papperør som du skal ha sukkerspinn på, som du får på Tivoli, sånt. Det visste ikke jeg. Jeg trodde det kom til å følge med, så jeg har bestilt det ikke. Der igjen så har jeg dessverre ikke de fancy sukkerspinn, ja, de små sukkerspinn-trekantene. Så jeg får heller bruke noe annet, og jeg kommer til å bruke sugerør i den forstand av litt sånn glinsete greier. Jeg vet ikke helt, kanskje jeg tar den eller den, jeg vet ikke. Men jeg tenkte jeg skulle bruke det for å se om jeg fikk samlet sukkerspinn rundt et slikt sugerør, da. Vi går videre i denne unboxingen. Så kommer den dingsen her løs. Jeg vet ikke helt hva det er til, men det er et eller annet. Det er etter en sånn dings her. Og så kommer selve sukkerspinnmaskinen. Den er veldig, veldig lett. Veldig lett. Det er sånn, du kan ta den på barnebursdag og mekke deg sukkerspinn på barnebursdag. Så lett det er den, liksom. En liten ledning som vi skal sette inn bak her. For jeg er så heldig at jeg har kontaktstykket bak her. Ja. Ok. Dette er jo grunnen til at dere var med Sam, fordi at den klikker totalt og er helt gæren. Vi har denne bruksanvisningen da, og jeg tenkte vi skulle sette sammen maskinen. Jeg antar at vi bare begynner sånn fra bunn. Oi, den har faktisk sugepropper, så den suger seg veldig godt fast. Hva er det du driver med? Men står det på norsk? Ja, det er ikke noe spennende oppi der enda, Sam. Du må vente litt. Den skal jeg på først, slik jeg forstår. Bare presser den ned sånn. Og så skal den dingsen over sånn. Så skal den svarte over der. Sånn ja, ok. Sånn skal den da være, som dere ser. Der skal det sukkerspinngreiene helles oppi, sukker skal helles oppi. Sånn, jeg har fått byttet litt sånn stilling på dere, sånn at dere ser litt mer. Nå setter jeg på maskinen med å trykke på en knapp der. Gud, det er meg, jeg ser på meg helt greia, jeg kommer til dette av, liksom. Og den blir veldig varm under der, jeg vet ikke om dere ser det, men det lyser rødt akkurat under der. Vi skruer den litt, det var dritskummelt. Nå fikk jeg teste den, og jeg ser at den funker som man skal. Og deretter står det at du skal kjøre den først i minst 5 minutter, da. Ok, først 5 minutter. Jesus. Så den skal varme seg opp i 5 minutter nå. Og så skal vi helle sukker opp etterpå. Jeg merker at jeg blir litt nervøs når det kommer til de greiene her. Så nå kommer jeg til å la maskinen stå sånn i cirka 5 minutter. Og så kommer jeg tilbake til dere når vi er klare til å putte sukker oppi. Ok, da dingsen stod til 5 minutter. Nå skal vi slå den av. Og så skal vi gjøre til at sukker. Vi skal ha denne skjea her som vi fikk med da. Oi, shit, det var ikke meningen. Vi skal helle den ned der. Og så slår vi den på igjen. Gud, nå spretter det sukker overalt her. Jeg synes det ser ut som det blir litt spinn. Jeg vet ikke om dere ser det. Jo, se der, nå begynner det å bli ganske... Wow! Det blir mye! Ser dere det? Så skal vi ta det her, da. Jeg vet ikke om vi skal følge strømmen, eller hva vi skal gjøre. Vi lager et eller annet, hvertfall. Oi, nå forsvant hele greia min, da. Det stod egentlig at vi bare skulle bevege fingrene, men jeg gjør sånn her. Herregud, det blir sukkerspinn. Oi. Det ble nå i hvert fall en klump. Nå er sukker brukt oppi der, så da skal vi slå den av. Altså, det skjønner som en sånn brukt bomullstolt som har vært inne og øret på noen, ser jeg. Ser du den der som en brukt bomullstolt? Oi. Mmm. Ryker det skikkelig av det greia der.
Men det ble faktisk... Oi, det er som å smake sukkerspinn, men det er kanskje ikke så rart, for det er jo sukkerspinn. Jeg tenker vi skal prøve å lage en ny igjen, og denne gangen skal jeg prøve å få det til ordentlig. Vi ryker skikkelig av greia, så håper ikke det er noe gærent med den. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få det til. Det ligger seg mye sånn sukker på hjørnet. Se, nå har jeg teken på det her. Skal jeg lage sånn svær sukkerspinn? Jeg klarer ikke, tror jeg. Det ble mye bedre nå! Nei, vent litt. Hei! Oi, det kommer mer! Ja. Se her, da! Hadde jeg hatt en sånn ding, så hadde det blitt mye bedre. Nei, fader, det forsvant alle sukkerspillene mitt. Nei, det her går ikke så bra, ass. Det kunne sikkert gått bedre, men jeg samtidig så følte jeg at det gikk bedre nå enn i sted. Oi. Det blir litt sånn karamellgreier. Jeg må gi deg et forsøk til, ass. Jeg vet ikke om dere ser det på videoen, men det ryker skikkelig. Nå skal vi prøve å få det skikkelig, liksom. Jeg vet ikke om du skal... Nei, jeg vet ikke hvordan folk bruker å gjøre det. Vet du hva, skal jeg sørre meg stå? Jeg tror det blir lettere for meg stå. Men hvis jeg tar andre vei, da. Sånn spinnet kommer, liksom. Jeg ender med å henge meg fast, da. Nå tror jeg kanskje jeg har teken på deg. Jeg vet ikke. Det gikk ikke så bra. Sukkerspinnet havnet utenfor, da. Veldig morsomt at det er det her jeg får til. Altså, øvelse gjør sikkert mester. Det er sikkert noe sånn her hvordan du gjør det på YouTube. Nå ligger det masse sånn sukker på Klaus oppe her. Se her, da. Masse sånn sukker. Smelter sukker på å gjøre det. Og se her. En ekstremt lang sukkerlakedingsmoms som har smeltet på hjørnet. Etter å teste det 3 ganger, så måtte jeg til slutt bare google og se om det fantes en bedre måte å gjøre det på. Og da så jeg at det var noen som gjorde det sånn, eller din side, som det heter, lagde sukkerspinnet sitt på den måten her, at den bare snurret over. Så nå skal jeg se om det funker like bra for meg. Ja, se her, ja. Se her, da! Åja. Gud, det er meg. Nå hang hele greiene seg her og ble... Ja. Nå ender med sukker bare ble slengt rundt omkring. Så nå slo jeg den av, for at vi klarte å lage en svær igjen. Den henger ikke så godt rundt på sugerøret mitt, som man sikkert hadde gjort på en sånn annen dings. Men det lønte seg da å google, og jeg fant ut at det er mye lettere å gjøre sånn ovenfra, enn sånn som jeg har prøvd. Men det ser ut som det faktisk ble en god del ganske bra sukkerspinn her. Se her. Dette er genialt å kunne bruke bursdager og lignende. Nå skal jeg smake på det. Smaker helt liksom du på Portivoli og sånt. Genialt, altså. Nå ble jeg veldig fornøyd. Nå føler jeg at dingsen har vært 388, altså. 388 for å koste ganske mye frakt. Så lenge man fikk laget det på den måten der som man... gjorde. Den er ganske billig. Veldig lett å ta med og frakte. Du kan dra den med på barnebursdager og lignende. Litt usikker på hva jeg kommer til å gjøre med denne dingsen. Jeg vet ikke om jeg kommer til å ta vare på den, eller om jeg kommer til å gi den bort. Jeg tror ikke jeg kommer til å trenge den, men jeg skal høre litt med familie og venner før jeg bestemmer meg for hva jeg skal gjøre med den. Hvis ikke, så kommer jeg mest sannsynlig til å gi den bort på Instagram, så gå og følg meg på Instagram. Miss Betta heter jeg der. Plutselig så ser du et bilde dukke opp av den, og da er det en giveaway på den. Uansett, folkens, det her var dagens video. Har dere sukkerspinnmaskin? Og liker du sukkerspinn, by the way? Gjerne kommenter ned i kommentarfeltet. Skriv også gjerne hvis du har lyst til å se andre ting. Så snakkes vi i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt!